Jeg har finnet et oppgave at tåsa bortstore ser bøkene som tid les etter, og jeg har finnet et her 3 kapitlet, hvor døg Jesus. Det så det som vi får samle oss om her nå, ta neste halva timen. Vi begynner ved noen myndene her, av noen folk. Det kjent folk, vi kjenner noe godt. Her Madonna, og her Paven, og her Elton John, alt det. Det var som et Ratsmuseum i Utopia. Så kan man si at hvert felaks for disse folkene som av myndene. Og her hittar vi til noen lille løte, så sier vi til at alle har de prutse ved en krossen. Alle har de krossen som felang. Og det kan ganske tidlig seg synde løye. Ja, kanskje ikke til okken, og kanskje flere av de som her nå, har vi øyne prutse ved krossen. Så krossen har sannelig skift vire i jøkken togene. Det togene som vi får ta oss om til Jesus, så var krossen nekka øyne nekka. Det var jo et tål som man brukte at avrette folk på. Folk som var dømt til deg. Så kunne vi huske oss, at hvis omkring kommer vi og nærmynte av en elektrisk ståle og hongt opp i øyrene i loksår, det er helt veldig øyelig løye det. Men krosseren har finnet en særlig antutning for oss som kristen. Og jeg hadde kunnet også si at det er ganske den tømme krosseren som vi er mest opptidende av. Bibelen, hon handlar øyelig nek om hettar at Jesus døg. Om hva de hendte ta Jesus døg. Og øyelig nek var tog som skriva at han av brøvene, det handlar om hva tøytning hettar hevor for menneskene at Jesus døg av krossen. Paulus han var så iverboister om sier tingene, hetta her som vi er samlet om nå, hette nekka tøytninga miklast. Hette til tøytninga miklast. Han sier, at la meg ikke vite tikkere middelen utan Jesus Kristus og han krossfester. Nå har vi hørt nek om Jesus, og ikke det, men hette her at Jesus var krossfester. Hette her var det som Paulus yngste at de skulle halda fast om, og det er vel øysene bådskapen til okken i det. Hvor døg ikke Jesus, altså? Døg for synder okkara, og alt det. Hva mester dette egentlig? At Jesus døg for meg. At Jesus døg for mine synder. Og det er kanskje et stort svære på at jeg, så jeg så elsker jeg god høymen. Så elsker jeg god med, og så elsker jeg god okken ødel, tog døg Jesus. Men vi får noe som har ventet seg til Møyra rundt om og gjør sånn her. Hva er trobeløy? Hva er problem? Det er synden. Bibelen sier og netta at synden er en større trobeløy. Og hva er så synd? Det kunne vi ta oss om i alle det. Men jeg hadde vi skulle legge mest til dette, at Bibelen definerer for dere at det er god som avgjør. Det er øyelig nek som hatt aldri ikke vært sint, eller hatt nek vært en hitt, eller godsvitt nå øyne for å døme det her, hva er rett, hva er skoft, hva er sint. Det er god som avgjør hva er sint. Hvor synder? Det er dødt. Det gjør du i Bibelen en fløyre skrifter opp om, og vi har ikke nøkker av det. Så om øyn hver helter alle lovene man snevar i øyn og lote, da er han sikker i ødel. Og det er at det er hva en måtestokk bruker vi. Hvordan måter vi det her støttene av syndene, og hvordan alvorlig det er det her? Hvis vi får se man lukker noen ganske ofte vi omkring brottsmenn og at de kjente brottsmannen som kanskje kjenner Hitler og Stalin og ser som jeg var myrstene rikva folket så er det øyelig kjøtt av et halvt at det stender ganske hampelig vel til åkken eller
han som bor i Søyna og Jokken er ikke god til å lykke fra hos mann. Hinn i bygden klarer meg minst lykke vel som teg til å komme til dette. Men Bibelen sier dere helt klart dette, at ta og vi vil heva snava, og i øynene sind, så vi sek og i ødel. Så her ødel var synda, og ødelen vantar Guds høyre. Ødel. Hvor døy Jesus? Trobladjen til det her, vi leser om etter første søgene i Bibelen, om Adam og Eva. Det ble sett spørsmålstegn ved dette, man god har sagt. Og færre vi så vågjere, og kan tenke inn i mot egna lov, så er det ofte av det at vi lever og lata og gjøre og huksa som om god ikke vær til. Man god har sagt, råkner lykka som ikke vi er snær. Ørsligt verur at vi færa pura skøyv av mal. Bautjen her hun teker opp 4 punkt. Hva det som synden gjør vi okken ødel? Hun dolkar okken. Og hun teker valgt i okken. Hun har en veldig makt, synden. Og som tar 3, God refsar synd. Det fylger en refsing vi synden. At det fyrir ut av tås og lydsyn i morgen og sånn. Og så som det 4, synden kommer å stande i midten. Synden skiler. Først og fremst fra god. Men hun skiler øysene i midten mennesker. Og jeg halte akkurat at det første som hender i Edens hava, det første syndafallet, jeg halte det viser så høyt og almyndelig av alt hva det hender da synden var kommet inn. Først være sin skillnavn og vi god. Og så begynner sin kuilen å være i midten her som er menneskene, Adam og Eva. Skilt opp av hver annan og så fram etten. Så mye alvorlig er synden, men det alvorligast er dette, at hun skiler oss fra god. For fredag tar oss i morgen om at det er første punktet, at synden dolkar. Vi leser i Markus 6, tror jeg ikke om, men han sier, det og fyr ut ur menneskene, det er det som gjør menneskene eurøyne. Til at innanifra, ur manna hjertan kommer ut ytlar hoksaner, siløyse, tjauskapur, mandrap, hårdomur, adgjern, ilskapur, svig, eulyklig skapur, øvund, spottan, hukmau, auspekt. Alt det her kommer innanifra. Synden hever dolkokkum vi öllnes ned. Og så kunne vi for hoksa som vi tåsa om Johan Gossen ekva ved som punkten og fettlig i ui. Kanskje stendig det hampelet til vi hørte om noen kanskje. Siløyse kanskje ikke stjåle sånn ekv. Og kan dripe. Men så kommer alt det her øvund. Og det her vi gjent. Det her vilje heva og øya det som hinn i øya. Og det her tåsa om sleia og alt det her. Som okkara trupeløy. Synden hever gjørst det her at vi dolkai. Alt dette kommer innanfra og gjør menneskene eurøyne. Synden hever dolka menneskene, hever dolka med. Vi stekker næsta. Det det her valgte ikke synden. Det videre vidt. Det som tar heroin til dømes, det blir kjøtt avhengig av det. Og det kan være så øyelig annet som vi klart suttja. Men hitt, at jeg kanskje finner en øyelig trang til å framheve meg sjølvan. Jeg finner en øyelig trang til å ta som henne. Bare for jeg tenker nøkker dømer om dette. At dette teker valgt av meg, at dette teker valgt av hoksan og noen. Dette skiler med fra gode. Dette blir en større trobeløy for god, som skapar i med og brunalige. Han at det skulle være gauer, og det nekk godt i menneskene. Det må vi ikke glemme.
Hette her er lika som ein pastor, men til øysene negv godt som god er lagt og okkon, og som øysene suttjotan okkon, og i verene, men mennesker gjera øyla negv godt. Jesus svarar i døymon, sannelig, sier tikkun, hvert han som gjer syndina trælur. Tja synden. Synden teker valde og vi som var atla i til å være godsbøten, jo nå kommet under valde tja innen øren. Og det en stor trobløy. Så har vi øyelig ilt vi har tå som heter som heter refsing. Ja, utkjørtla. At vi innast inne føler nekka rattvust. Og tog de som så brøta hetta som rattvust. Da har vi høyre at de sa bøtten være mishandlet, misbrukt og så framveis. Så ligger det deres ikke framalega, det blir ikke til altså, at man kan gjøre så og slippe vel fra det. Men til okkon det ofta blanda vi og lød synder av oss ned at vi vil hevne. Men det god refsar, god kærløy. Men god rattvisor og man refsar. Det mest så til at vi som dolka i av syndene, vi her og syndene vi tidlig valgte av, vi standa til en refsing. Hon sambars bibelen. Dei. Borte for god. Det liksom at han alvorlige parterna og til synden som gjør en det skillene inn. Det ikke god. Men god vilde være fra Jesaja 9, så i hånd herrens ikke å ståtla frelsa. Øyre hans ikke så deft at det ikke høyrer. Nei, det misgjører tikkere som har vært gjør skiljene i middelen tikkere og godstikkere, sinter tikkere har holdt anlitt hans fire tikkene, så at han ikke høyrer. Trobeløgjen min, trobeløgjen okkara, vegna sint. Men, langt, og først med oss bøk, leser jeg dette, at God heier en atlan. God vilde ikke, enn den skapningen som han heier skapa, som synden heier dolka. Han vilde ikke gjøre en løsning for det. Og ja, det her skriftsteg, at det er tidligere og lærebøkene, synden gjør at enda ødeltei som ikke nøyta Guds nøye og fyrirskipan til syndara flelso og lukkelig allar over. Her en nøye og fyrirskipan. Og nå får jeg vente til krossen natur. Det var det som God lova i henne i Edens hava. Det skulle komme en løsne på en trobløk. Det Guds nøye fyrirskipan. Nøye. Ikke nekka vi kunne gjøre okkon oppebornan til, men nøye og en gava. Han som ikke visste om synd, gjør det han synd okkara vegna, for jeg vid skulle være Guds rattvise og i hånd. Det var øyelig godt at jeg slipper fortsette nå. Vi Guds nøye fyrirskipa. Nu er det god som trakkar inn. Oi Jesus. God sjálvur oi Jesus. Teker seg å se alt det der. Gjør de han til synd okkara vegna, for at vi skulle være Guds rattvise og i hånd. Nu er det ikke mot rattvise mer, som det snur seg om. Guds rattvise og i Kristi. Guds nøye fyrirskipan.
vi standa ikke av berum. Kristus kjøpte okken undan banning laurennar, vid at han var banning fyri okkom. Så jeg skriva stendur, bannaur han som a træi hongur. Jesus vi stegin fyr. Faktisk burde jeg ikke her. Guds nei er fyrskipa. Jeg kan ikke frugjur. Jesus har rattvise er galdande for meg, så han tog dømen som er av meg. Anna mynden er vel ekvistlig, men samtidig til bøtsen, så den lærebøtsen som tid av finnes her, så skriver han nok sånn hvordan det tjekk fyrer seg, da er krossfestingene for fram. Det er øyligt. Sunter smeltra, og vi lever røymen, vi blodpetten og bøynpetten som stunk inn i kroppen, og det vil beskrive her av fløyre søvelige, som jeg var skrivet om hvordan krossfestingen tjekk fyrer seg da. Og skjalt romaren helt, dette var for gale. Så i år av det, og troende skjer fors etter Krist, for det forbøye at avratta folk så løs. Jeg hadde skulle bilde gøy som her, at det er vi, dette kostet i negv. Og til onker som har haft hilde til i møte kristendommen, at det var ganske nevnt å god til å løse dette problemet, vi har lett det gengene river en annan. Men det var egentlig ikke en annan. Det var god usynnesøyne Jesus. God sjálvur som åtekker seg straffene som jeg skulle ha. Ikke nevnt å skilja. Dette må være okkon av andan og åpenbære. Ja, så løs er det. Hva ble så urslitt i oss ned at Jesus døg? Han tog med kross. Og hadde myndene vi det var, og i fleste godshus nokkere. Vi har ikke hæsa myndene ved Jesus hengande av krossen. Til Jesus ble vi ikke hengande her. Vi har vært han tøma krossen. Og til øyla negv, og til klarer vi ikke på hese løtene som etter det å beskrive alt, men vi får teka nøkke punkt bort til ures ned. At det var en fullkommen syr av syndene. Hette her at Jesus ble offra og hendeholdt, gjør det til at det var en fullkommen syr av syndene. Nå får jeg vite lykkes med at stekka synder vi nekra syr av krossen. Her er så øyelig negv som krossen kan tale til dere. Og vi får det å nevne nøkepunkt. Bibelen hon forteller oss i Gamla Testamentet en rikvo om offringar. Kvoi, tog, synden var kommet inn, og folk visste at de hadde synda. Og så var det så her fire skipene omvisen her offer djauren som var. Hver i hendene ble lagt der og syndene var gjort der, og så var offerlampet ryp. Men Nye Testamentet, hun sier, dette her var bare mynden om Jesus. Jesus var det fullkomna offre. Johannes sier det her, så Guds lampe som ber synd hemsins. Jesus, krosseren, Jesus av krossen. Det var han som ble offret for i alle synder, øynefer for i alle. Men om vi ikke ljøs noen, og som han selv er ljøs noen, da har vi samfunnet for vi annan, og ble Jesus sånne hansere, rønser okken fra alle synd. Vunnet av syndene, hvis vi er sammen med Jesus, så rønser hansere ble okken fra alle synd. Jesus som løser ikke alt. Det er vel også skrive om det i Bibelen. Tog at menneskesåneren er heller ikke kommet for å være tjenavår, men for å tjene og at gjøre livsutt
som løyser gjald for mång. Hvert mest det løyser gjald. Vi har nekva søver rundt om det, og i hessere bøysene vil tidsen øyn fram om den her tænaren som gonger ut øyn som skilter nekva penger, så får han se det seg sjålvan som træl tog. Så kommer en annan forbi og betaler ikke alltid og sier, jeg betaler 20.000 og du er fri. Det egentlig det som Jesus gjør. Han tog skuldene, betalte det som 80 gold, fri. Vegna det som Jesus gjør. Om du sånne frier dikken, ta skulle tid av sånnen være frier. Heva syndina, heva stolkaur, hevast I har vært skilter og gjørst nek forskjellet imiske måter, skilter fra forskjellige folkene på imiska måter. Så kan Jesus fria. Det hansara rattvis. Som det tredje, rattvis gjørd. Gjørd rattvis. Rattvis gjørd av trygg. Her var vi fri vid god, Herre okkara, Jesus. Det fortelles en søv om 2 unge menn, som var sammen, altså et løv. Nei, ikke altså et løv som var sammen som unger. Og annar til at lese og ta gongstående vel, og han enda som dømare. Og ikke hinnom ta gonger bare nere bakka, han endar ut i kjeli og løyve, og ut i kriminalitet. Og så sier han en dag innenfor dømaren, og han kjenner han åter. Hva gjør jeg nå? Jeg kunne gjøre det vel, hoksa meg bare frukjent med gå av inn. Men han jo dømare. Han skal gjøre det at det rattvust. Så han dømer til bøtene som rattvust være døm. Og så fer han 18 år, og man til denne vimmansøyn, og gjør han pengene som han var dømt til rett. Kjalt. Nå har han begge vært rattvuser, dømt rett, og vust nei. Det er som det som vi sutja, som en part av oss ned, som hender av krossen. Rattvus og god, dømer rattvust, bjøva med nøyene. Rattvus gjørt, fyrir ønsk, trygg og Herren Jesus. Det første som vi får stekka vei til det her ved badnakåren. Ja, her kjenner vi det mest. Vi tenker det verset fest. Vi til at det var god som i Kristi gjør det høymen satt av med seg, og han tilroknar tøymon ikke misgjør torra, og hever lagt året om sottargjerna nyr og jokk. Og som vi får stegge vei til den bortefarende soner. Han som får ut, han som dolka I seg, han som setter seg svinn. Og så kommer han atter, og feiren tykker med utronen. Badnakår. Akkurat som omgant ut neka I veri I middelen, han og feiren. Og hette støvan som vi stand I det. Da vi trygg takka hetta til okkur. Sottar gjeren. Hette her har god har betalt. Jesus har goldt det. Og jeg rattviser vegna sottar gjerna som han gjørd. Og ikke det som jeg gjørd. Jeg utrolig størst. Jeg får enda vise her I myndene. Det var så, jeg vet jo, innenfor nær så. En sånn mynd hekk I Manjesus og skval, det gamle Manjesus. Så jeg hukte på han nekva fenner og sånt, og skulle spekulere på hver sakoner var som var utan om krossen og så forskjell. Så, øyne nattene, jeg vet ikke hva feber, influenselokker. Og hei da søren til, og ordentlig, ytla fyr. Og så ligger man sikkert og vætjer og svever kvart manna.
Og så kommer det til Marit løytet at jeg skulle utført om en øyla stora tjekk from religion. Men så kom jeg dit, jeg bare helt om krossen. Så svevan i rom til seg gjønna. Og henne mynden kommer øyelig ofta framfyrir meg. For jeg bare hildig om hetta, sottar gjerna, det som Jesus gjør det. For jeg hildig om det. Så ber det for tro. Og som sankeren ikke minner jeg, Jesus halt med hviten kross, til hetta her som så områdende for jokken. At vi får alga som fætter av tog. Så hadde vi et år som tid skulle doa. Ja, og det har jo langt vært nevnt for det. Det bibel i år til tøyman, og det Jesaja, 3:3. Men han var sartur vara syndavekna, og sundebråten vara misgjøravekna. Okkon til friar kom refsingen i han, og av svaren hans fink vi et halsebøt.